Nå har jeg bare laget meg et enkelt eksempel her for å se hvordan det virker. Nå har jeg data i kolonne A, fem tall. Så vil jeg ha typetallet her borte. Og da er kluet nå at jeg merker en matrise med så mange typetall som jeg tror det kan være her. Jeg tenker at det kan ikke være mer enn fire typetall i alle fall. Og så går jeg opp hit og skriver er lik, og velger modus multi. Og de verdiene jeg nå skal finne, altså verdimatrisen min er her borte, så holder jeg kontroll og skift nede og trykker enter. Hva er det nå jeg har glemt da? Du tok feil. Du tok modus. Ja, jeg tok feil. Takk og takk. Det var bra. Skal vi se. Jeg går hit igjen. Jeg skal altså ha den. Ja. Takk skal du ha. Sånn. Og så velger vi tallene der, holde kontroll og skift nede og trykke enter, og da ser vi at både 2 og 3 er typetall, og så markerer han her at det er ikke flere på den måten. Så hvis jeg da ville ha det penere, så tenker jeg at dette var forsøksgangen min, og så angrer jeg, og så neste gang merker jeg bare 2, så blir det seende pent og ordentlig ut. Men det dere også kan legge merke til nå, det er at hvis jeg nå bytter ut det ett-tallet med en toer, så viser han 2 i alle. Sånn var sannsynligvis det du foreslo. At når det er bare ett typetall, og jeg har likevel valgt matrise for å teste ut om det er flere, så viser han denne toeren som da er typetallet mitt. Det ene typetallet i alle de rutene. Så, men bytter jeg nå ut et av to tallene her med en einer, så blir det 2 og 3. Bytter jeg ut tre tallet med en femmer, så blir det 2 igjen. Nå kan vi la den stå sånn, så ser vi hvordan den er. Så det var den. Da har vi på plass, altså kluet her var å merke den matrisen før du begynner å skrive formelen. Da skal vi legge den vekk litt grann, og så skal vi ta og se på den andre her, som var disse fiskedataene, og kikke på en annen mulighet til å lage oss en sånn datakolonne uten disse null-sakene. Og det som da går an å gjøre, skal vi se, det er at jeg finne nå det området som, det at det står Norge i den A-kolonnen min, den er helt irrelevant, egentlig. Men kommune, fiskeslag, båtstørrelse, kvantum i de forskjellige årene, det er vel nå den egentlige datamatrisen min. Og så merker jeg den helt til bånd, så nå forutsetter det at den ikke er så stor, at det er alt for mye pes å få til å merke den, og denne mener jeg at skal være overkommelig. Han har ikke 700 og noen linjer, denne her. Tror jeg da? Se om vi kommer til bunns på et eller annet tidspunkt. Der. Skal vi se, da vil jeg ha med dit, sånn. Nå er den merket, og jeg har tatt med overskriftene for kolonnene i den merkingen. Så går jeg inn på datafanen her oppe på båndet, og der ser dere at det er noe som heter filtrer. Og når jeg gjør det, så gjør han dette om til en sånn en tabell inne i regnearket. Og i den tabellen så er det en del muligheter. Var det 2009 nå vi holdt på med? Og da ser dere at vi kan velge, her har han nå listet opp alle tallene, og så vil jeg ikke ha med de tallene som er null. Så nå markerer jeg vekk den nullen og klikker på OK. Og da fjerner han alle radene som hadde null i denne tabellen. Men hvis jeg nå bare prøver meg å bruke median på dette utvalget her, så nytter ikke det da. Fordi at i formelen min så har jeg jo sagt at jeg skal ta med alle linjer, og det dere ser nå, det er at han bare lar være å vise de radene der jeg har null
i denne kolonnen. Så det jeg er nødt til å gjøre, er faktisk da å kopiere det jeg har stående her nå uten nuller. Ser dere at dette er flott? Det røsker vekk alt som er av nuller. Og så kan jeg kopiere den og legge den til høyre eller et eller annet. Eller jeg kan... Hva sa du? Var det noen nuller? Ja, det er nok i de andre kolonnene, men var det i denne også? Ikke i denne, nei. For det er kun denne han nå filtrerte vekk nuller. Men jeg kunne ha valgt å filtrere vekk ting fra andre kolonner også. Men nå er det kun denne kolonnen jeg jobber med akkurat nå. Så derfor er det kun her da det ikke skal være nuller. Skal vi se? Da har vi den. Da kopierer jeg. Jeg tar Ctrl-C for å kopiere. Så kan jeg for eksempel ha meg et sånt hjelpeark her, hvor jeg limer de inn. Og så kan jeg nå finne, var det median vi holdt på med? Er lik median. Stemmer, var median, sant? Ja. Median her, og så må jeg jo merke, ha den kolonnen igjen da. Lurer jeg på om man ikke gikk til 100 og... Nei, jeg husker ikke hva den gikk til, så jeg tror jeg skal få vel dra ned da. Men ja. Blir median rett da? Ja, nå blir han rett. Ja, nei, og, altså her må du tenke om hva du vil ha med. Hvis jeg er interessert i fangster som er levert, så betyr bare de nullene at det ikke er levert noen fangst. Da vil jeg ikke ha med de nullene, sant? Men det kan godt hende jeg har andre tallmaterialer der de nullene er relevante data, og da vil jeg ha de med. Så det er et godt, veldig godt spørsmål du har der. Altså for det, her kommer det an på hva dataene dine er, hva sammenhengen er, og om de nullene er relevante eller ikke. Og hvis jeg nå tenker at jeg er interessert i å finne gjennomsnittlig, eller ikke gjennomsnitt, men medianen ut av de leverte fangstene, da vil jeg ikke ha med nullene, for de er ikke levert. Så det er en helt relevant, veldig relevant kommentar, det der. Da får jeg en median her på 0,993, og da kan jeg nå for eksempel, når jeg har regnet ut den i dette hjelpearket mitt, så kan jeg gå, tilbake hit, og så kan jeg bare... få den over hit ved å kopiere. Skal vi se hvordan vi gjør det når vi henter. Får bare lime den her kanskje da. Det er lik. Og så kan jeg hente ifra ark 3. Det var den. Så ser dere at i formelen her så går han nå til ark 3 utropstegn celle A2. Så den kan du legge merke til at det å ha ting på som er hjelpedata, som er mellomregninger, går det an å gjemme vekk på et annet ark og få tak i dem. Det går helt fint. Så det er triks som dere kan bruke når dere skal jobbe med den der obligatoriske øvingen, for der også må dere få vekk en del data for å regne ut median, og det er også relevant når vi nå skal til med disse spredningsmålene. Da forlater jeg denne litt grann og går tilbake til presentasjonen her, og så skal vi se mer på spredningsmål i regnearket etterpå. Så skal vi se hvor jeg trykker henne da. Det er der. Da har vi snakket om at medianen er den midterste observasjonsverdien i en sortert rekkefølge, og at det kan være flere, har vi snakket om, og at hvis antall er partall, så tar vi, legger de sammen og deler på to, altså gjennomsnittet av de to midterste. Så neste spørsmål, når tid bruker vi median, og når tid bruker vi gjennomsnitt? Og dere har sikkert skjønt nå utifra de formlene vi har sett, at vi bruker jo mye oftere gjennomsnitt enn median. Men ikke alltid. Blant annet så har jeg vært inne på Statistisk sentralbyrå, SSB, sin database,
og kikket litt grann etter bruken av median. Og blant annet her, median inntekt etter skatt, etter fylke og husholdningstype i kroner. Det er en sånn tabell de har da. Men her er det altså median inntekt. Og så ser vi en annen en også her. Median inntekt etter skatt, median kroner. Denne sto vel i avisen en gang i høst, kanskje, i forbindelse med at disse ligningstallene var kommet. Og da ble jo jeg som kommer fra Rogaland, lurte jo på hva i alle dager er dette. Jeg skjønner at folk som bor i Randaberg og Sola har høy inntekt, for det er nabokommuner til Stavanger, og det er veldig mange som jobber i Stavanger og Sola i knyttet til oljeindustri som har høy lønn, og mange av de bor i Randaberg og Sola. Men Stavanger, som er en stor by, selvfølgelig har også folk som ikke, altså flere som ikke har så høy inntekt, så de kommer lenger ned på lista. Men Rennesøy, det er nå en liten øy ute i Ryfylke da. Hvorfor har de høy inntekt på Rennesøy? Hvorfor har de så høy inntekt på Rennesøy? Det er jeg ikke sikker på. Nei, vet du hvor det er? Ja, jeg vet hvor det er. Ja. Og de lager tunnel, ikke sant, fra Stavanger til Rennesøy, så det er veldig lett å komme seg dit. Og det har vært en veldig stor øke i folketallet. Det er sikkert tomter og sånt. Mulig at det ikke er så gruelig dyrt å bygge seg hus der, jeg vet ikke. Men mange som har funnet ut det, kan jo jobbe i oljeindustrien i Stavanger og bo på landet på Rennesøy og ha det veldig bra. Liten kommune, og det gjør da at de får veldig høy sånn medianinntekt. Men så, ja, og dere ser et annet eksempel også her. Når en skal regne ut dette med fattige, altså mål på fattigdom, så bruker en også medianinntekt. I EU så er det da, å være fattig er at en har mindre enn 60% av medianinntekten. Og så er det vekta på et eller annet vis etter hvor mange er i husholdningen. Og i OECD-landene så er det 50% av medianinntekten som er fattigdomsgrensen. Hvis en bruker gjennomsnitt på disse her inntektstallene, så var det kanskje ikke i 2011, men muligens i 2010, at det var en eller annen kommune oppe i Nord-Norge, og nå er jeg mye bedre kjent i Rogaland enn i Nord-Norge, men da var det en kommune der som kom på inntektstoppen, for der hadde en gjennomsnittsinntekten var kjempehøy, mye høyere enn i Bærum for eksempel, hvor ellers en har høy gjennomsnittsinntekt, og det har en jo også i noen av disse kommunene her. Så lurte en på hva skyldes dette. Jeg husker ikke hva kommunen var, om det var Lurøy eller et eller annet sånt. Noen som kan gjette hva som var grunnen til at de et bestemt år kom på en sånn topp. Ja, det har det med. Det er veldig få ikke så mange innbyggere i denne kommunen. Det er helt riktig. Så var det to personer i denne kommunen som hadde drevet med fiskeoppdrett. Og de hadde sannsynligvis det året der solgt seg ut av en meget lønnsom bedrift som drev med fiskeoppdrett. Og dermed fikk de en enorm inntekt akkurat det året. Og det drog da gjennomsnittet veldig opp. Men hvis vi så på medianen, så ville jo de to selvfølgelig være de to med høyest inntekt. Men om den inntekten var 20 millioner eller 1 million, spiller ingen rolle når du finner medianen. Men når du finner gjennomsnittet, spiller det en stor rolle. Skjønner dere? Ja. Sånn at det er smart å bruke medianen når du har noen få som ligger veldig langt der ute til høyre for eksempel har veldig høy inntekt. Da gir medianen et bedre bilde av befolkningen egentlig. Et annet eksempel som jeg hørte på radioen, det var at den hadde funnet ut, sikkert gjort noen spørreundersøkelser sånn, og regnet ut hvor mye penger folk bruker på julegaver. Og da brukte den også medianen for å liksom gi et mål på dette. For gjennomsnittet ble kanskje litt høyt, fordi at det er noen få mennesker som da gir kjempedyre julegaver til barna sine, for eksempel, eller noe sånt. Mens vi normale ikke gjør det.
Så det er eksempel der det er smart å bruke median, men stort sett så er det jo gjennomsnitt som blir brukt da. Men vær obs på den. Ja, her er en illustrasjon som jeg sikkert har stjålet fra Wikipedia, hvor dere ser litt forskjellen på disse her nå. Det er altså medianen som er grønn, og gjennomsnittet er min som er blått. Og hvis du har en fordeling av tallmaterialet ditt med en haug på enden og en lang hale, typisk sånn som disse her inntektskurvene vil ha, at du har noen få mennesker som ligger langt bort i denne enden av halen som har høy inntekt, mens de fleste har relativt låg inntekt og er samlet her, og så er det noen få som har veldig lav inntekt. Da vil medianen typisk havne der borte, mens gjennomsnittet kan havne langt borti her, og vi ser at det er den medianen som er mer typisk for tallmaterialet enn det gjennomsnittet som havner hit på grunn av noen få som ligger langt her borte på den halen. Men hvis du har en fordeling av dataene dine som ikke er så skjev, typisk tegner her en sånn fin normalfordeling da, så vil både han er ikke helt normalfordelt, han er vel litt skjev den nå, men her vil nå median og gjennomsnitt typisk havne veldig nært hverandre, tullet litt nå, kanskje medianen på den grønne også var der, var muligens det, og at dette typetallet som kommer på toppen på begge to, ja, som er den du har flest av, bommer på fargen. Men uansett, så når du har en sånn skjev fordeling, så vil medianen gi et riktigere bilde enn gjennomsnittet. Men mens når fordelingen er relativt sånn jevn, så blir de nok så like. I det tallmaterialet dere har fått på den øvingen, så har ikke jeg sjekket så nøye, men der skal dere nå se litt på dette og regne ut begge deler. Gjette på at det er nok så likt der, men det får vi se når vi kikker på det. Kvenangen kommune var denne kommunen der de hadde disse som hadde solgt hjørnesteinsbedriften. Ja. Skal vi se, dette har vi snakket om. Typetallet forekommer flest ganger, og vi har to muligheter her, og dette med matriseformel. Husk på at når du skal bruke den der som en matriseformel, så er det Ctrl-Shift-Enter som gjør at det blir tasta inn som en matriseformel. Da går vi over til å se på spredningsmål, og det skal da ikke fortelle oss om hvor du har det sentrale i tallmaterialet ditt, men avvikene skal det fortelle noen ting om. Der har vi forskjellige sånne spredningsmål. Variasjonsbredde har dere sannsynligvis vært borte i grunnskolen, største tall minus minste tall. Rett og slett. Største minus minste. Så det er variasjonen fra det minste til det største. Og når vi skal gjøre det i Excel, så er det ikke noen egen funksjon, men det å finne største og minste har vi funksjoner til, så det skal vi gjøre. Og så trekker vi bare fra. Varians og standardavvik er begreper fra statistikk som jeg gjetter på at noen av dere kjenner, og kanskje andre har bare hørt sånn litt om og ikke husker, så de skal vi se litt ordentlig på hva er for noe. Kvartilbredde er litt det samme som median, eller det har noe med median å gjøre. Nå lager jeg meg noen sorterte tall her. Skal vi se, 1, 2, 2, 4, 5, 6, 6, 7, hvor mange har jeg nå? Der har vi femmen som median, sånn kan vi gjøre. Så ser vi at det er det midterste tallet, så den er medianen. Og den medianen i midten. Når vi finner kvartiler, så skal vi ha det noe med kvart å gjøre, så nå skal vi dele i fire. Og da begynner vi med å dele i to og havne på medianen, og det kaller vi da for andre kvartil. Så andre kvartil er det samme som medianen, sånn to kvarter eller en halvparten. Så når vi da skal finne første kvartil, så deler vi dette området her på midten igjen,
Og da blir midten et eller annet sted omtrent her. Jeg skal komme litt tilbake til når jeg sier litt omtrent her. Men her har vi da første kvartil. Så det er altså en fjerdedel ut av tallene skal være til venstre, og så er vi kommet til første kvartil. Og da blir midten her og igjen, det blir tredje kvartil. Og kvartilbredden, det er det tallet her som er tredje kvartil, minus det tallet som er første kvartil. Men vi skal se litt på hvordan dette virker, for her er det også noen sånn mix-maks med beregningene ut av disse kvartilene som kan gjøres på flere måter. Persentiler betyr at den i stedet for kvartil så regner du med prosent. Sånn at da kan du for eksempel snakke om 90-persentilen, som betyr at du finner det tallet hvor 90% er lavere og 10% er over. Så det er 90-persentil, da er det altså 90% som ligger til venstre for den. Det har jeg ikke tenkt å gjøre noe mer med, egentlig. Så det vi skal se på nå, det er disse her. Skal vi se, variasjonsbredde, høyeste verdi minus lågeste verdi. Og igjen, hvis vi nå går tilbake til våre fiskedata, så er spørsmålet om disse nullene skal være med og være den minste verdien. Eller skal vi tenke at vi bryr oss ikke om de havnene der det ikke er levert noe fangst, vi vil kun bry oss om havner der det virkelig er levert noen ting, slik at nullen skal vekk. Og i så fall så må vi, når vi skal bruke den minste funksjonen, ikke bruke rådataene våre hvor nullene er med, men vi må lage oss en sånn hjelpekolonne der nullene er tatt vekk. Så for å finne variasjonsbredden så bruker vi først funksjonen størst, som finner største tallet i en datamatrise. Så bruker vi funksjonen min, som finner minste tallet i en datamatrise, og så tar vi til slutt det tallet som vi fant der, og trekker fra det tallet vi fant der. Jeg skal vise. Så. Skal vi hit. Da har vi funnet største tallet her. Og i forhold til største tallet så betyr jo ikke de nullene noen ting, for de er ikke størst. Men nå kjenner jeg jo godt datamaterialet mitt også, så jeg vet at her er det bare å gå rett på. Når jeg skal finne minste, derimot, så bruker jeg nå denne hjelpekolonnen som jeg har kalt for G, der jeg hadde brukt en formel, ikke sant, og få usann på de som var nuller i. Ja, nå er det filtrert, og det kan jeg godt ta vekk. Nå skal vi se hvor var det med filtrerte noen ting her. Vi tar alt. Ok, så. Ja, da har vi. Og da er det akkurat som noe som ble vekk. Hvorfor ble det det? Har jeg noe filter på den da? Et eller annet merkelig med det mediantallet der har jeg rotet med et eller annet. Det får vi komme tilbake til. Skal vi se, ja.
variasjonsbredden, ikke sant? Så har jeg liggende nå minste tallet i den, og største tall i den, og da tar jeg største minus minste. Største i E180, og minste, ja, største der, ja, og minste i E181. Er det greit? Ja. Så den er grei å finne fram til, det bare med å tenke over tallmaterialet vårt. Men på disse kvartilgreiene, der er det litt mer styr. Fordi at hvis jeg nå bare går bort her, og så skriver jeg er lik kvartil, ja, så ser dere kanskje nede i hjørnet her, at her er det to varianter ut av kvartil. Det er en som det står punktum EKS, og en som det står punktum INK. Og det er eksklusive, inklusive. Men så spørsmålet, hva er det som er inklusive, og hva som er eksklusive? Og det var vanskelig å forske på når jeg hadde så mange data. Så det jeg gjorde var å lage meg et datasett alla dette her. Og det vi fant ut da, det var at hvis vi velger den som heter inklusive, så setter han en strek der når han skal finne første kvartil, tar med medianen og finner at første kvartil er to-tallet. Hvis jeg velger eksklusive, så tar han ikke med medianen. Da setter han streken der, og medianen blir i dette tilfellet også to. Og jeg har vel ordnet meg, nei, her borte har jeg ordnet meg litt lurer, ja. Sånn at jeg har streken her, og medianen nå blir 6. Ikke medianen, men tredje kvartil blir 6,5. Ser dere forskjellen? Når vi har mange data, så er det der helt uvesentlig. Det spiller en liten rolle. Men nå er det blitt tydelig i hvert fall hva Excel gjør. I eldre versjoner så var det ikke det, og en lurte på hvorfor gir Excel en annen verdi for første kvartil enn det for eksempel GeoGebra gjorde, som er et program som kanskje en del av dere har brukt i matematikk på videregående skole. Men nå går det i hvert fall an å forstå hva dette programmet gjør. Så forskjellen på de to er om en tar med medianen eller ikke. Jeg har ikke peiling på om det er noe av det som er mer riktig enn det andre. Jeg bare velger med en av delene. Så det eneste grunnen til at jeg tar det opp er at dette er sånn kilde til forvirring. Hvilken skal jeg velge og hva betyr det? Så når jeg nå har lagt inn eksempel her, så har jeg på den ene brukt eksklusive medianen, og på den andre brukt inklusive. Det bør jeg jo kanskje ikke gjøre da. Jeg bør være konsekvent og bruke enten inklusive eller eksklusive. Men det var på grunn av demonstrasjonen vi gjorde det. Og kvartilbredden, da tar vi kvartil nummer 3 minus kvartil nummer 1. Så det gir oss et bilde på hvor mye spredning jeg har, altså hvor langt ut må jeg for å favne halvparten av dataene mine, rett og slett. Og hvis toppen er tett, så må jeg ikke så veldig langt ut for å få med meg halvparten, men hvis de er spredd utover, så må jeg langt ut. Det siste spredningsmålet er dette med standardavvik, og da skal jeg igjen tegne litt grann, for sånn at vi husker på hva det er for noe. Da kan vi igjen godt bruke noen sånne enkle tall. Men nå skal jeg plassere deg på en tallinje. Skal vi se. Da har vi tallinjer her. Så starter vi på 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så hadde jeg en ener. Jeg kan sette den der. Så hadde vi to toere. Da kan jeg bare gjøre sånn for å markere at det er to av de. Så hadde jeg en firer, så hadde jeg en femmer, så hadde vi to sekserer, og så hadde vi en sjuer og en åtter. Klarer vi kjapt å finne gjennomsnittet ut av de tallene der da?
Er det noen av dere som kan gjøre det? Bare gi meg det tallet sånn, i full fart. Noen som har lommeregner, så du bare taster det inn og får gjennomsnittet, for eksempel. Altså 1, skal vi se, 4, 6, 8, 9, pluss 5 er 14, 20, 26, 33, så får du 41, ja. Og så hvor mange tall hadde vi her? Da var det 8, 9, 41 delt på 9, hva blir det? Supert. Så da har vi gjennomsnittet er cirka her, 4,555, sant? Mm. Når jeg nå skal finne variansen, så vil jeg finne ut hvor mye disse tallene mine varierer i forhold til det gjennomsnittet. Og da kunne jeg jo tenke meg at, ok, la oss nå tenke avstand fram til gjennomsnittet. Sant? Hvis jeg skal finne avstanden derifra til dit, så vil jeg ta den femmeren min minus 4, forkortet til 4,55. Så hvis jeg skal ha avstanden her, så får jeg 6 minus 4,55. 6 minus 4,55. Bort til den, så blir det 7 minus 4,55. Og så blir det 8 minus 4,55. Og det er klart at hvis disse avstandene blir veldig lange, så har jeg mye spredning. Så jeg summerer disse avstandene og får et stort tall, så har jeg mye spredning. Men hvis alle lå veldig nær gjennomsnittet, så vil summen av disse avstandene bli et mye mindre tall. Så må vi gjøre det samme her borte. Jeg kunne ta da 4 minus 4,55. Så får vi, hva var det neste med det her? 2 minus 4,55. 2 minus 4,55. Og 1 minus 4,55, sånn. Og hvis jeg nå vil summere til disse også, så er jeg litt i trøbbel. Ser dere hva trøbbel innebærer? Jeg får negative tall her, sant? Og når jeg legger sammen de negative tallene og de positive tallene der, så blir ikke dette så veldig meningsfullt. Og egentlig så er det jo avstanden mellom de to jeg er interessert i. Og da er det noen triks vi kan bruke da, for å få positive tall. Det ene trikset, det er å bruke sånn absolutt verdi. Sant? Og bare si at der det er negativt, vil jeg ha det positive, tilsvarende positive tall. Et annet triks for å få ting til å bli positivt, det er å opphøye i andre. For selv om dette blir et negativt tall, så blir det positivt hvis jeg opphøyer i andre. Så det var kanskje ikke så dumt. Så hvis jeg nå tar og opphøyer i andre, og så deler jeg på antall tall jeg har her, altså avstanden fra gjennomsnittet, opphøyer i andre, deler på antall tall jeg har, så får jeg en sånn gjennomsnittlig kvadrat på denne avstanden, og det er ikke så helt ille å gjøre. Og det tallet der, det kaller en for variansen. Men det blir et litt stort tall, på grunn av at jeg har opphøyd i andre. Så ved å ta kvadratroten igjen av det tallet jeg får der, så får vi det vi kaller for standardavviket. Så før vi skal vise her hvordan vi gjør det, vi skal bare gå litt tilbake hit og se. Skal vi se om jeg får komme meg på rett plass dit, ja. Ja, der hadde vi det med kvartiler, det har vi sett på. Her, standard, avvik og varians. Begynn med denne variansen nå. Jeg tok gjennomsnittet, så jeg tar tallet mitt minus gjennomsnittet, som gir meg avstanden mellom tallet og gjennomsnittet. Men på grunn av at dette kan bli både positive og negative tall, så opphøyer jeg i andre. Og så tar jeg og summerer alle de avstandene, og når jeg har gjort det, så deler jeg på antall tall jeg hadde. Og da får jeg altså denne avstanden opphøyd de andre. Jeg får slags sånn gjennomsnitt på det. Og den finner jeg da med en formel som heter varians P. Kommer litt tilbake til den P-en om et øyeblikk. Og så igjen, for å få det der tallet til å bli en sånn dimensjon som er litt enklere for oss å forholde oss til,
så tar vi og finner ikke variansen som da er på en måte på grunn av denne kvadraten her, så bruker en ofte å si at det bruker sigma i andre som symbol på den, så finner vi heller sigma som da er standardavvik og tar kvadratroten ut av variansen. Og da er formelen vi skal bruke det der, STDAVP. Da hopper vi litt grann tilbake til regnearket, og så kikker vi på hva slags formler de har å by på. Nå går jeg litt fort kanskje for dere som skriver, men jeg mener at den er lagt ut på fronter i PDF, den PowerPointen, så dere kan, så dere finner alt altså der. Skal vi se. Hvis vi da skal finne variansen her, ja, så ser dere at der står det en P. Nå skal jeg bare gå bort til en annen celle her og begynne å skrive. Så skal vi se hva vi har å velge i når det gjelder varians. Det er disse med A, det går på om man skal ta med celler der det er annet enn tall eller ikke. Så nå skal vi kikke hit på disse med P og S og se på forskjellen mellom de. Og det, husker dere når vi snakket om gjennomsnitt, så sa vi at vi kunne måle gjennomsnittlig skonummer til alle i klassen vår, eller vi kunne bare ta de som sitter bort med vinduet og så si at dette er et estimat for skonummeret til alle i klassen. Da var de et utvalg, og så ville gjennomsnittet deres være et estimat for hele klassen sitt skonummer. Og det er det som vi er tilbake på nå, at hvis vi skal finne standardavviket til alle, og vi har skonummeret til alle, så finner vi standardavviket til hele populasjonen. Vi har alle tallene, vi skal finne standardavviket til populasjonen, og da bruker vi den formelen som heter varians P. Men hvis vi derimot sitter bare med skonummer til de på vindusrekker, og vi vil ha et estimat for variasjonen i skonummer til hele klassen, så regner vi ut det vi kaller for varians S, altså variansen i et utvalg. S-en står for sample, et utvalg. Og forskjellen er, husker dere i den der formelen at den tok avstanden, opphøyde i andre, summerte, og så delte den på N. Hvis en jobber med et utvalg, så skal en dele på N minus 1. Så her er det bittelitt forskjell i de to formlene. Hvis man har mange tall, stort datamateriale, så vil den forskjellen være helt neglisjerbar. Men har vi ikke så store utvalg, så betyr den noen ting. Og hvorfor det er sånn, det får dere lære i statistikkkurs av en Halvard Arntzen eller en Rekdal. Men nå bruker vi P her, for nå skal vi finne variansen i de dataene vi har. Dette er ikke et utvalg, vi har gode data om alt. Må se, her kan vi bare ta vekk. Der. Og det er akkurat samme opplegget på standardavvik. Jeg tror jeg skal skrive inn den også. Skal vi se, er lik ST, ja. ST. Her ser dere også at det er forskjellige standardavvik P, standardavvik S, og så har vi disse som skal håndtere det hvis det er tall inne i bildet, så, som innimellom, og så, ja, og så resten er jo helt noe annet. Så det er P og S som er de vi må forholde oss til. Siden dette ikke er statistikkurs, så har ikke jeg tenkt å stresse så gruelig med hva vi for så vidt bruker, men det er naturlig at vi har sett hva de forskjellige er for noe. Da har vi faktisk vært innom de tingene som var med der så langt. På den aller siste
nå, så har jeg tatt disse fiskefangstene våre og prøvd å illustrere dem grafisk. Det har ikke blitt noe sånn fantastisk god graf. Men i alle fall så ser dere nå at de aller, aller fleste båtene, de leverte veldig små fangster. Men så har vi en hale her, så det er enkelte fangster som var kjempestore. Så vi hadde egentlig en veldig skjev fordelt datamateriale som vi har jobbet med. Og gjennomsnittet ligger her, mener jeg. Og medianen ligger der. Jeg håper at disse tallene er rette. Det kan dere, nå legger jeg jo ut regnearket, så dere får se om det er noe tull eller noe feil. Så har jeg markert kvartilbredden, skal være markert med gult her. Den ser jo ganske skjev ut, så det ser ut til å være feil, synes jeg, for den skal jo være lik ut ifra medianen. Men et standard avvik er i hvert fall mye større her da enn kvartilbredden. Og det gir oss jo også dette bildet av at når det er så skjev fordeling, så er median og kvartilbredde bedre mål på det som er typisk i hvert fall. Forteller oss noe om at egentlig så er ikke denne toppen så veldig brei, men standardavviket blir veldig stort på grunn av disse, her er det en båt som leverer kjempemye for eksempel, sant? Så disse her vil bidra veldig mye både i standardavviket og i gjennomsnittet. Men i kvartilen så spiller det jo ingen rolle om det siste tallet her var en 8 eller om det stod 120. Det gjør ikke noe, for kvartilen ligger mellom de to uansett. Da skal vi fortsette med statistikk neste uke. Da skal vi se litt på hvordan vi kan ta disse dataene våre og klumpe dem sammen i en tabell. Se på hvordan vi kan få Excel til å hjelpe oss med å lage sånne tabeller. Og så skal vi se på hvordan vi kan regne ut gjennomsnitt og sånn når vi har data som kommer i en tabell. Gjennomsnitt og median i alle fall. Og så får vi se hvor langt vi kommer. Men i hvert fall etter det så skal vi gå over til å jobbe litt mer med grafiske framstillinger, så vi skal videre med dette. For vi ser at det er mye informasjon å få av et sånt bilde. Det kan vel fortelle oss like mye som tall ofte. Ja. Så, og i dag så må vi være på 75, for nå påstod han i hvert fall at han skulle bruke labben frem til klokka 5, han som er på 76. Så jeg håper at det skal gå greit å være på 75, og da skal vi sette oss ned med disse sakene her og se om vi får til å lage eksemplene, og det går også an å spørre spørsmål om den obligen.